Er det i dag vi sier ja til en ny krig? Norge bestemmer seg for om vi skal delta militært i kampen mot IS. Det er typisk norsk å overlate drittjobben til andre, sa noen om en annen krig. Men har tidligere jobber i Midtøsten vært så veldig kutt? Stort, komplisert tema. Kun et kvarter og fire enkle sjeler til å finne ut av det hele. En av dem heter Bjørn Myklebust, en annen heter Trond Helleland, parlamentarisk leder i Høyre. God morgen. God morgen, ja. Hva er faren for at vi om noen år kikker oss tilbake og tenker vi valgte feil? Det er alltid en fare for å være etterpåklok og si at den burde gjort ting på en annen måte, men jeg mener at i den situasjonen som nå har oppstått i Irak, der vi opplever en barbarisk middelalder voldsekstremisme fra ISIL og IS, så tror jeg det er på tide at en samler en bred koalisjon for å bekjempe dette uvesenet. Du kan selvfølgelig ikke bekrefte at Stortinget blir informert om regjeringen vil si ja eller nei til spørsmålet om bidra militært mot IS, men så har vi hørt. Går Norge til krig hvis vi svarer ja? Det er en rekke virkemidler som nå blir vurdert, og Norge har bidratt humanitært. Vi skal bidra med å stoppe pengestrømmen til de ekstreme islamistene. Vi skal bidra ideologisk til å ta en kamp mot dette uvesenet. Og det kan hende at vi også skal bidra med militært, eller på militært vis. Men den diskusjonen vil vi jo måtte ta når Stortinget får forelagt seg den forespørselen fra, eventuell forespørsel fra regjeringen. Men går vi til krig hvis vi sier ja til å bli med på denne koalisjonen det, og bidra militært? Det vi gjør hvis vi går inn og støtte den irakiske regjering, som nå har blitt en moderat, bredt sammensatt regjering med også moderate sunnia involvert, det er jo å hjelpe et land som ber om hjelp, og det er i tråd med folkeretten. Det er det vi gjør. Hva har skjedd siden Erna Solberg for kort tid siden sa at Norge vil kun bidra humanitært? Det har skjedd veldig mye. Du hadde en regjeringssjef i Irak, Maliki, som hadde på en måte lagt seg ut med absolutt alle sunnimuslimer. Vi har fått ny regjering i Irak, der alle viktige ideologier og retninger innenfor islam er med. Har dette skjedd på to uker? Ja, det har det. Den regjeringen kom på plass tre dager etter NATO-toppmøtet i Wales, og det var en viktig forutsetning og et viktig signal fra statsministeren om at vi trengte en bredere koalisjon. Denne regjeringen som da sitter i Irak nå har bedt om bistand, og det er den bistanden nå amerikanerne har samlet støtte til, og som vi også så en stor konferanse i Paris, der både den irakiske og den franske utenriksminister sto sammen og snakket om behovet for å gripe inn. Hans Olav Syversen, du er parlamentarisk leder i Kristelig Folkeparti, og det har blitt oppfattet som om dere krever et FN-mandat for å si ja til militære bidrag? Det som vi har sagt er at du må ha et folkerettslig grunnlag, og derfor er det viktig å skille mellom Irak og Syria, for situasjonen i Irak er jo at landets myndigheter har bedt om bistand, og da har man det folkerettslige grunnlaget på plass. Når det gjelder Syria er jo situasjonen mye mer broket, og der har vi ikke en situasjon PT hvor det er et folkerettslig grunnlag. Der må kanskje FN inn og gi det mandatet i tilfelle. Men når det gjelder Irak, så mener vi at det er på plass. Men dere vil skille mellom Irak og Syria, men IS gjør jo ikke det. De ser ikke den grensen, og hvor smart er det da hvis man skal kjempe mot IS og si at hvis de flykter over grensa, så vil vi ikke lenger bidra? Ja, det er en kompliserende faktor, men det er først og fremst nå snakk om å bistå irakiske myndigheter. Og jeg har også sett at FNs generalsekretær i foregårs, Ban Ki-moon, ba om at verdens land nå stilte opp for å få bukt med den totale ekstremismen som ISIL, som jeg foretrekker å kalle det, representerer. Så dermed har jeg også sagt at det er støtte fra KrF når det gjelder å bidra til den forespørselen som Irak har kommet med. Helleland, med KrFs tenkning rundt dette, kan Syria bli en trygg havn for IS?
Syria er jo ikke trygg havn for noen. Der har det rast en ekstremt voldelig borgerkrig nå i flere år, og problemet med Syria er jo at enkelte stormakter har brukt vetoretten sin i Sikkerhetsrådet for å stoppe ulike former for inngripen, men samtidig så vet man at Assad kjemper jo mot ISIL han også, så at ISIL skulle finne noen trygg havn i Syria hvis det blir slått tilbake i Irak, det har jeg liten tro på. Men er du enig? Det er mye mer komplisert med inngripen i Syria dersom det ikke blir noe FN-mandat. Men nå får vi jo la verdenssamfunnet tenke gjennom dette, og både utenriksminister og statsminister er på vei til New York nå for å delta i Sikkerhetsrådet. Jeg er invitert til å være med der. Norge er sentrale i å bistå i den kampen mot dette uvesenet. Men er du enig eller uenig med KrFs syn at man må skille, og at vi kan ikke uten videre... Som USA har varslet da, at de åpner for å angripe IS i Syria også. Jo, det er en forskjell på det, fordi at Irak, der har myndighetene bedt om bistand for å bekjempe opprøret i eget land, og det er godt innenfor det som folkeretten kan beskrive, mens i Syria så er den jo avhengig da at president Assad, som da de facto styrer det landet, og som jo heller ikke er noe spesielt good guy, han har ikke varslet det samme, men så det er en forskjell på Syria og Irak, og det er Irak jeg har snakket om nå primært, å slå tilbake, men da skal vi huske på at ISIL har stått altså 2 mil fra Erbil, som er kurderens hovedstad, med en stor by. Det rykket frem mot Bagdad, det har tatt store deler av Irak, og det å slå det tilbake der, det tror jeg er utrolig viktig, samtidig som man gjør det andre grepet som også er nødvendig, blant annet å få stoppet den pengestrømmen som gjør at det er i ferd med å bli verdens rikeste terrororganisasjon. Det er selv olje på svartebørsmarkedet, det skaffes inntekter ved å rett og slett rane banker som det kommer over, tømme banker, det skaffes utstyr og så videre. Dette må slås tilbake, og mye av dette har skjedd i Irak. Bård Vegar Solhjell, du sitter i utenrikskomiteen for SV, og du vil ikke krige mot IS? Nei, altså det er jo en gruppering, det her er en organisasjon med en ekstrem brutalitet, men også med en type kontroll og inntektsstrømmer vi aldri har sett. Kanskje verdens rikeste terrororganisasjon til nå. 20, 30, 40, 50 000 mann under våpen, kontroll over et område, en ekstremt farlig trussel. Og da må det møtes på en måte som fungerer. Og det kan ofte virke veldig handlekraftig å si at det her må vi bare knuse militært. Men jeg tror både erfaring har lært oss at det er ekstremt vanskelig. Jeg tror faktisk ikke det er mulig hvis man tenker seg å knuse det liksom en gang for alle militært. Og jeg tror at det er lite langsiktig. Vi har erfaringer fra Afghanistan, Irak, Libya og andre steder, er at de langsiktige problemene ofte er langt verre. Er det du sier da, at vi må risikere at noen dør på kort sikt for å redde flere på lang sikt? Nei, jeg tror... Fordi militær intervensjon eller en krig mot IS kan vel stanse noen av disse massakrene som vi har sett? En brei strategi som har mange komponenter i seg kan på kort sikt stoppe frammarsjen der, og på lang sikt... Det er du med på. Ja. Men ikke at Norge skal bidra militært. Hvis jeg får lov å snakke ut nå. Og på lang sikt kanskje hindre at de får den styrken som de har bygd opp til nå. Det må bestå av å stoppe inntektsstrømmer, støtte den irakiske regjeringen, støtte sunni og kurdiske grupper, altså de grupperne som er i området, og som også bekjemper organisasjonen. Og det har nok antageligvis en militær komponent. For eksempel kan det være en militær eskorte nødvendig for å få en humanitær hjelp. Det kan være behov for å stoppe deres framrykning enkelte ganger. Men hvorfor vil du ikke at Norge skal bidra til denne militære komponenten? Hovedgrunnen til det er at det som ofte viser seg være drittjobben, som du kalte det i internasjonale sammenhenger, ikke er det militære, men det sivile og humanitære. I Afghanistan så brukte verden over 10 ganger så mye på krigen som på freden. Problemet var i å få land til å stille opp humanitært og med utvikling enda mer enn militært. Og jeg tror at Norge skal være det landet som først og fremst har den rollen, som sier vi har ressurser til å ta imot flere flyktninger, til å bidra humanitært og til hjelp til på andre måter, og ta lederrollen i den delen av oppdraget. Syversen, hva skjer med SVs
oppskrift? Ja, altså jeg synes ikke dette er noe svart-hvitt bilde. Det er absolutt poenger i det Solhjell sier, men vår oppfatning er at også for å hjelpe humanitært nå, så er en militær intervensjon nødvendig. Men vi kan ikke både si at vi skal bidra militært og humanitært på kort sikt, uten å tenke, og det er jeg enig med Solhjell, å tenke langsiktig. For det er jo problemet i regionen, at man har vært for kortsiktig. Derfor er det dog positivt at denne alliansen som nå er på plass, den består også av en lang rekke arabiske land. Det verste som kunne skje var jo at det nå ble en slags krig mellom islamister og Vesten, for det bygger opp under deres posisjon på bakken. Men vil ikke det vi blir med på nå uansett bli sett på som en USA-initiert krig? Det kan man ikke se bort ifra, men dog det er mye viktigere at vi har med en så bred allianse regionalt. Det ville vært katastrofalt hvis det ikke var slik. Og så må vi og da sørge for at vi også støtter opp under Iraks regjering, og vi skal huske på at det er en ny regjering. Forrige statsminister, han var ikke særlig villig til å bygge noen koalisjon internt i Irak. Den nye ser ut til å greie det på en annen måte, og det må vi bygge opp under, og det kan hjelpe på lang sikt. Helleland, hva tenker du om Solhjell og SVs tanker rundt dette? For det første blir jo litt sånn satt ut når SV sitter i regjering, så går det til bombeaksjon mot Libya på kort varsel, og når da kanskje det verste terrorregime som verden har sett er under utvikling i Irak, så vil Solhjell holde hendene unna. Det er vel SV i posisjon og opposisjon antagelig, men Solhjell har mange poenger, som jeg også har sagt. Vi trenger breie tiltak. Vi trenger både humanitær innsats, der bidrar Norge. Vi trenger å stoppe pengestrømmene. Vi trenger også militær innsats, men det betyr ikke at den skal sende norske soldater for å slåss på bakken i Irak. Selv USA sier jo at det er uaktuelt. Obama sa senest i går at det er uaktuelt med amerikanske bakkestyrker stridende. Det vi trenger er å hjelpe de som da er villige til å slå tilbake IS eller ISIL med militær opplæring, med kanskje våpen og en del andre grep på bakken. Det er viktig. Kan du kort forklare forskjellen på å bombe i Libya og eventuelt bombe i Irak da, for å hjelpe irakerne? Det var langt fra uproblematisk å bombe i Libya, og vi ser jo i dag at det har skapt antageligvis mange problemer, men da sto regimet i landet utenfor en by med 800 000 innbyggere og trua med et folkemord der og da. Det er vel det som skjer i mange byer i Irak, er det ikke det da? Og det er derfor det er akutt behov for at verden handler. Men vi må handle riktig på den måten som fungerer. Og det er veldig lite som tyder på at en stor invasjon på bakken inn med tungt militært i Irak nå vil knuse en terrororganisasjon med massevis av små celler i et stort område. Det har heldigvis også den amerikanske presidenten skjønt. Men hvis jeg får lov, jeg leste gjennom den debatten vi hadde i Stortinget før Afghanistan-krigen, før jeg kom hit nå, for over 13 år siden. Der sa flere av representantene som tok ord at nå er vi endelig ferdig med krigen etter et par måneder, nå må vi redde freden. Så står vi der vi står i dag. Det store problemet er mangelen på langsiktighet og forståelse for de problemene man skaper når man setter i gang en stor krig. Det synes jeg er for lite reflektert i mange av de som nå diskuterer det. Enig i det, men derfor så er det, synes jeg, og det håper jeg også SV ser, at det er gjort et bedre arbeid med å finne en forankring i regionen, også for det som skal skje etterpå, når man forhåpentligvis har brutt ned ISIL. Og jeg må få lov til å minne om at dette er altså en organisasjon som selv Al-Qaida synes går for langt, så det sier noe om hvor ille det er, og det gjør også at vi er innstilt på å være med og handle nå. Helleland, vi har et halvt minutt igjen. Hva bør man gjøre hvis plan A ikke lykkes? Vil du utelukke at Norge kan bidra med spesialsoldater? Ja, jeg vil utelukke det nå. Uansett militær situasjon på bakken, hvis den irakiske hæren mislykkes? Det situasjonen i Midtøsten viser, det er jo at ting endrer seg veldig fort. Grupper som er helt ubetydelige en dag kan være sterke neste dag, og så videre. Så det å utelukke noe som helst i all fremtid, det kan jeg ikke gjøre, men takk for debatten. Politisk kvarter er slutt.